Da skal jeg ta en video om uendelige geometriske rekker, og jeg begynner med litt repetisjon fra geometriske rekker i det hele tatt. Det første som jeg spør, hva er definisjonen på en geometrisk rekker? Kan du prøve å huske det? Jeg tror bare jeg skriver den her. Og det er jo den rekursive formel for en geometrisk rekke, som sier at an er lik det forrige leddet ganger en koeffisient k. Og så var spørsmålet, hva er formel for det n-te leddet i en geometrisk rekke? Og da er vi jo på den eksplisitte formelen. Da husker en kanskje at det er det første leddet ganger med denne koeffisienten k opphøyd i n minus 1 ganger. Og så da til slutt, hva er summeformelen for en geometrisk rekke? Jo, da er det summen for de n første leddene, det er a1, ganger med k opphøyd i n minus 1, del på k minus 1. Og da vi nå skal se på, da er hva skjer hvis summen her blir av ganske mange ledd, altså n går imot uendeligt. Ok, her må den jo velge hvorvidt den selv ønsker bare å følge med dette. Jeg tar et eksempel som også er litt repetisjon, men en fin introduksjon til hvordan dette fungerer hvis jeg nå får uendelig mange ledd. 797F fra boka, der skal jeg finne summen av de 20 første leddene i rekka. 3 pluss 1 pluss 1 tredjedel og så videre. Og da vi da fort ser her at der har jeg geometrisk rekke med a1 lik 3 og k lik 1 tredjedel. Da finner jeg hvis jeg tar 1 tredjedel på 1 for eksempel, eller 1 del på 3, så får jeg alltid det samme, 1 tredjedel. Da vet jeg at summen av de 20 første leddene er lik det første leddet, som var 3, gange med k, som var 1 tredjedel, opphøyd i 20, minus 1, del på 1 tredjedel minus 1. Og dette her trenger jeg da å bruke kalkulator eller et eller annet for å rekne ut. Og hvis jeg nå rekner dette her som står oppå brøkstreken, så får jeg minus 0,99999 og så videre. Altså en 20-er eller et eller annet. En eller annen gang til slutt, altså tallet er veldig nærre minus 1. Og så får jeg minus 2 tredjedel under her. Og hvis jeg nå tar og deler det på kalkulatoren min, sånn, så får jeg her 3 ganger 1,5 er lik 4,5. Og nå er dette en avrundet verdi. Så han er ikke nøyaktig 4,5, men altså han blir tilnærmet da. Men det er jo grunn til å tro at hvis jeg nå lot n ikke bare 20, men for eksempel 100, så kommer jeg bare enda litt nærmere 4,5. Altså at uansett hvor mange ledd jeg legger til, så får jeg ikke noe mer, jeg får bare 4,5.